Velkommen. Vi skal i denne filmen se hva som skjer når vi legger to vektorer sammen, eller tar en vektor og trekker fra en annen. Dette kalles for vektoraddisjon og vektordifferanse. La oss først ta vektoraddisjon. Vi tenker oss at vi har to vektorer. Vi kan ha vektor A, slik, og så har vi en annen vektor, vektor B. Det er de to vektorene vi har. Det vi skal gjøre nå er å se hva skjer hvis vi tar A-vektor og legger til, adderer med B-vektor. Vel, vi husker at en vektor, så lenge retning og lengde er uforandret, så kan vi flytte på den. Så det vi skal gjøre med B-vektor er også å flytte litt på den, slik at den starter der hvor vektor A slutter. Så da tegner jeg bare på nytt her nede. Da så vi at vektor A, den gikk tre ruter bort og en rute ned. Så dette var vår vektor A. Hvis vi nå flytter B-vektor, sånn at den begynner der hvor vektor A slutter, så ser vi at den skal gå to ruter ned og to ruter bort. Så da ser vi at denne skal begynne her, og så skal den slutte der. Så her har vi vår B-vektor. Og hvis vi da tegner en ny vektor som begynner der hvor vektor A begynner, og så går den til det stedet hvor vektor B slutter, ja, da er denne røde vektoren her A-vektor pluss B-vektor. Så det vi har foretatt her nå er en vektoraddisjon. Altså, vi tar og flytter den ene vektoren som vi skal legge til, slik at den begynner der hvor den første vektoren slutter, og så ser vi på den vektoren som går fra begynnelsen av den første vektoren til slutten av den andre vektoren. Denne vektoren vil da være A-vektor pluss B-vektor. Ok, la oss se på et eksempel til. Vi har igjen samme vektorpare. Vi har A-vektor, og så har vi denne B-vektor. Og så det vi skal gjøre nå er å se på hva vil A-vektor minus B-vektor være for noe rart. Og før vi tegner opp vektoren her, så skal vi gjøre en liten lite triks her, fordi at hvis vi skal ta et tall og trekke fra et annet tall, så er det egentlig det samme som å legge til det negative tallet. Så det vi gjør her er at vi legger til minus b-vektor. Så dette her er akkurat det samme. Og da husker vi kanskje fra tidligere at minus b-vektor, det er jo faktisk denne her snudd. Altså minus b-vektor er jo den vektoren som er parallell med, kan ta en annen farge, det er den vektoren som er parallell med b-vektor, men peker i motsatt retning. Så de skal være parallelle, men hvis den da peker i motsatt retning, så er det minus b-vektor. Så det vi gjør her faktisk er å snu denne vektoren, og så legger vi den til på samme måte som i stad. Så la oss da se hva vi får. Jo, vi har vår a-vektor som går tre bort og en ned. Det er vår a-vektor. Og så skal vi legge til minus b-vektor, og det er jo b-vektor, men den peker i motsatt
retning. Så dette her er minus b-vektor. Og da vil faktisk vektoren som går fra der hvor a begynner, og opp til der hvor minus b slutter, dette her vil være a-vektor minus b-vektor. Så det vi har gjort da, er å lage en vektordifferanse.